President, en annen av de temaene som produktivitetskommisjonen tar opp er kraftverkssektoren i Norge. Vi har lang tradisjon i Norge, mye takk av være at Venstre da var et parti på venstre siden i Norge og sørget for god konsesjonslovgivning og hjemfallsrett og stor andel statlig eierskap og annet offentlig eierskap i kraftverkssektoren i Norge. Det stiller produktivitetskommisjonen på side 30 i sin innstilling spørsmål ved og hevder at alt kan løses ved skattelegging. Kan statsministeren love Stortinget at hun ikke ønsker å privatisere den offentlige eide kraftproduksjonen i Norge? Statsminister Solberg. President, ja, det kan jeg love å si. Vi står i grunnlaget for Sundvolden-plattformen at vi skal styre på bakgrunn av konsolideringsmodellen. Det betyr at det offentlige eierskapet skal fortsatt være hovedregelen og ikke endres på i vår politikk. Men det betyr jo ikke at ikke kraftsektoren kan bli mer effektiv. Vi har en rekke nettselskaper som er små, som driver mindre effektivt. Jeg tror veldig mange vet at vi kan få mer og bedre soliditet i vårt nett hvis vi hadde hatt noe færre nettselskaper og litt flere. Det er deler av kraftsektoren i Norge som ville kunne blitt bedre og mer solid og gi oss også bedre trygghet. For eksempel når stormene går, hvis vi hadde løftet opp til litt større selskaper. Og heldigvis er det mange av de lokale offentlige eierne som har sett dette, og derfor har over år bidratt til å fusjonere mindre selskaper til at de har blitt større.